President, det sikkerhetspolitiske bildet i Europa opptok mye tid i min redegjørelse. Det har opptatt mye av oppmerksomheten i debatten her så langt. Og det er det gode grunner til. Både fordi situasjonen er alvorlig, og fordi den har ført til betydelige endringer i EUs egen utenriks- og sikkerhetspolitiske dynamikk. Og det er en viktig dimensjon for Norge. Det er slik at hvis vi skal både håndtere de utfordringer og trusler vi ser, og langsiktig bygge dialog, bygge innsats for en politisk løsning, ja, da er det i Europa EU som har de viktigste verktøyene, for ingen ønsker en militær eskalering. Det er politiske og økonomiske virkemidler som må brukes. EU og Europa står også i en økonomisk situasjon som kaller på mer vekstkraft og mer konkurransekraft. Alternativet er fortsatt dypere sosiale og politiske problemer. Alternativet er at Europa fortsatt svekkes i det globale bildet. Det er igjen også en sikkerhetspolitisk utfordring. Og det er heller ikke bra for norske interesser. Den utfordringen må møtes med åpne grenser, med fortsatt vekt av fri bevegelse, ikke med proteksjonisme. Og heller ikke Norge må møte denne utfordringen med proteksjonisme. Det kreves tiltak på EU-nivå. Finanstilsynene er et eksempel på slike tiltak. Det kreves ansvarlig økonomisk politikk og gode reformer på nasjonalt nivå. Det kreves sterk satsning på forskning, utdanning og innovasjon. Det kreves nye vekstimpulser slik man legger opp til i investeringspakken som er under utarbeidelse fra kommisjonen, og ikke minst i frihandels- og investeringsavtalen, samarbeidsavtalen som er under forhandling mellom EU og USA. Alle disse tingene er viktige for å sikre et Europa som gir folk mulighet til utfoldelse, som gir både økonomisk dynamikk og sosial beskyttelse og politisk deltakelse. Og det er viktig for å sikre et Europa som spiller en rolle i verden. Norge er i en helt annen økonomisk situasjon. Men også vår økonomi gjør det bedre når europeisk økonomi går bedre. Også vårt politiske samarbeid med EU har det bedre dersom europeisk politikk ikke preges av ytterliggående krefter. Det er store norske interesser på spill i det som nå skjer i Europa. Og det er store norske interesser på spill i vårt samarbeid med EU. Mer enn 80% av det vi selger går til EU-markedet. Da er EØS-avtalen i seg selv en betydelig norsk interesse, og det å være mot EØS-avtalen er ikke å kjempe for norske interesser. 2/3 av norske investeringer går til EU-området. 2/3 av investeringene til Norge kommer fra EU-området. Da er ro, stabilitet og dynamikk i finansmarkedene veldig viktig. Da er tiltroen til det norske finansmarkedet veldig viktig. Og da er også en finanstilsynsløsning veldig viktig. Det å være imot den type løsninger er ikke å stå opp for norske interesser. Vår aller største næring, petroleumsnæringen, berøres sterkt av EUs klima- og energirammeverk og av EUs energisikkerhetsstrategi. Da er det viktig å være på ballen. Denne regjeringen har i 3 omganger levert skriftlige innspill til EU-prosessene, og vi har ligget på tett i dialog både med Brussel og med hovedstedene for å stå opp for norske interesser. Vår nest største næring, fisk- og sjømatnæringen, kan møte betydelige utfordringer på grunn av TTIP-forhandlingene mellom EU og USA. Vi har vært veldig tidlig ute med å melde våre interesser og med å forsøke å få bedre mekanismer for konsultasjon både med USA og EU, fordi det er så store norske interesser på spill. Listen over norske interesser som må ivaretas, og som må ivaretas med tidlig innsats, er betydelig lenger, men jeg nøyer meg med disse eksemplene. Det er også viktig å arbeide hardt for norske interesser i de 3 parallelle forhandlingene som nå kommer i gang, om EØS-midlene, om fisk og sjømat og om landbruksvarer. Vi vil samspille nært med Stortingets Europautvalg i disse forhandlingsprosessene, og det er viktig for oss å se dette som en krevende nasjonal øvelse.
der alle forhandlinger dreier seg om å gi og ta, og her dreier det seg om å gi og ta på tre forhandlingsspor. Da er det viktig også å bygge tiltro til at Norge er en forhandlingspartner som man kan stole på. Da er det ikke en god start for eksempel å starte med å kutte bevilgninger fra inneværende avtaleperiode, slik Senterpartiet for eksempel har foreslått. Det åpnes for replikkordskifte. Første replikant er Svein Roald Hansen. President, statsråd Helgesen har ikke bare regjeringens lengste titel. Han nå må også ha regjeringens mest omfattende portefølje, hvis man skal følge denne redegjørelsen, for den sveiper hvitt. Og i avslutningen så løfter han det store globale perspektivet med hvilken konkurransesituasjon Norge befinner seg i. Og blant de ting som han da sier er nødvendig for at vi skal kunne møte denne konkurransen, for jeg antar at ikke vi skal opp på Tyrkias arbeidsuke på 51%. Jeg mistenker ham ikke for det. Men han sier blant annet en setning som jeg går ifra at det må ligge noen tanker bak. Og det er vi også må gjennomføre omfattende strukturendringer. Kan vi få noen eksempler på de omfattende strukturendringer som statsråden mener vi må gjennomføre? Statsråd Helgesen. President, la meg først påpeke at om porteføljen er omfattende, så er det også slik at redegjørelsen om viktige EU- og EU-spørsmål er regjeringens redegjørelse. Og vi er opptatt av at Norge ikke bare skal være et godt samfunn i dag, og at vi ikke bare skal fatte beslutninger i dag som gir løsninger på kort sikt, men at vi samtidig må ruste Norge for fremtiden. Da har vi strukturutfordringer som ligger i omstillingen til det fornybare samfunn. Norge er en tungt petroleumsbasert økonomi. Vi vil være det i lang tid fremover. Men vi må ta beslutninger i dag som har betydning om 20 og 30 år. Derfor må vi også være forberedt på strukturendringer. Og det er en debatt som vi er nødt til å ta, selv om mye av oppmerksomheten dreier seg om neste års budsjett eller om valget om ett eller tre år. Hansen. Ja, president, jeg takker for svaret. En annen setning i den avsluttende fasen er i redegjørelsen er følgende: vi må satse på forskning og utvikling. Er statsråden glad for at KrF og Venstre vant kampen om midler til Copernicus, som statsråden og jeg regner med forskningsministeren ikke vant innad i regjeringen? Statsråd Helgesen. President, Norge deltar på bred front i EUs programmer, og vi har økt vår innsats i økonomiske termer, blant annet gjennom innsatsen og deltakelsen i Horisont 2020. Vi er også fra regjeringens side meget tilfreds med budsjettavtalen i Stortinget. Det gjelder også avklaringen av Norges fortsatte deltakelse i Copernicus. Neste replikant er Liv Signe Navarsete. Nei, det er det ikke. Det er Knut Arild Hareide, beklager. Takk for det, gode president. KrF er jo et av de partiene som får vår primærpolitikk på europapolitikken. Et tydelig ja til EØS og et nei til EU. Og jeg er veldig enig i de ordene som europaministeren kommer med. Det å kjempe imot EØS er ikke å kjempe for Norges interesse. Og jeg er også veldig glad for de tydelige føringene som ministeren gir på at nå skal Norges interesse fullt ut ivaretas, både i forhandlinger om EØS, fisk og landbruk. Men mitt spørsmål, det går på klimamålene. For her gav jo da regjeringen et tydelig råd til EU, men det rådet valgte slett ikke EU å høre på. Og har det vært noen evaluering av de føringene som Norge gav inn i de føringene rundt klimamålene? Det er mitt spørsmål til EU-ministeren, president. Statsråd Helgesen.
President, det er riktig at EU nominelt kom til tre mål i klima- og energirammeverket, men det er også riktig at det er ett mål som står i en særstilling. Det er målet om utslippsreduksjoner. Det er det som er bindende. Det er det som skal være bindende på nasjonalt nivå. Målene for fornybar og målene for energieffektivisering er ikke bindende på landnivå. Og for oss var det det som var viktig. Norge har en veldig høy fornybarandel. Den er vi stolt av. Vi satser mye fortsatt på fornybar, og vi er en betydelig fornybarnasjon i, en nasjon i bidrag til europeisk fornybarsatsning. Men for Norge å påføres bindende mål for ytterligere fornybarsatsning, er ikke nødvendigvis det som vil gi best klimaeffekt. Det kunne vært slik at vi ville bli pålagt mål, og vi måtte sette inn så store ressurser at de ressursene kunne gitt større klimaeffekt på andre måter. Og det er den nasjonale handlefriheten til å nå utslippsmålet som er det overordnede og viktigste gjennom nasjonale virkemidler som vi synes var viktig. Da er neste replikant Liv Signe Navarsete. Takk, president. I si utgreiing sist torsdag refererte statsråden til ekteparet Moser, som er tildelt Nobelprisen i medisin. Statsråden hevda at deira suksess begynte med EU-nettverk og EU-midler. Det er interessant å merke seg at Nobelprisvinnerne har vært med og sendt et brev til EU-kommisjonen som sett kritiske spørsmålstegn ved organisering av det europeiske hjerneprogrammet. Her har kritiske røyster argumentert med at målet framstår som urealistiske og administrasjonen altfor toppstyrt og autoritær. Vellukka forskning føresetter at kreativitet og ideer må komme nedanfra. Ser statsråden noen betenkeligheter i at norsk forskning blir underlagt toppstyring til EU? Statsråd Helgesen. President, la meg først presisere at jeg sa ikke at suksessen startet med EU-nettverk og EU-penger, men at det startet med to skarpe hoder, to skarpe hjerner. Det er det aller viktigste. Så er det all grunn til å lytte til disse to forskerne og andre forskere som peker på at det er for mye byråkrati, det er for mye toppstyring i EUs håndtering av forskningsmidlene. Det er mange sider ved EU-samarbeidet som vi er kritiske til, og som enkeltaktører i det norske samfunnet er kritiske til. Og derfor er det også viktig at vi jobber, ikke bare fra regjeringen som myndighetens side, men at ulike norske aktører jobber for forenklinger. En forenkling som har skjedd i forskningssamarbeidet er at det er blitt lettere for bedrifter i Horisont 2020 enn det var under forrige rammeprogram å søke om midler. Men samtidig så er det blitt mer krevende for en del forskningsinstitusjoner. Det er blant annet en av grunnene til at vi har bevilget en ekstra, foreslått en ekstra bevilgning til stimuleringsmidler for deltakelse i Horisont 2020. Neste replikant er Sveinung Rotevatn. President, av og til er det nødvendig å jobbe mot, eventuelt reservere seg mot EU-regler dersom det angår vitale interesse. Venstre mente for eksempel at datalagringsdirektivet var et sånt spørsmål. Det vi derimot har problemer å forstå er hvorfor regjeringen til synlaterne jobber mot en EU-forordning som skal gi lettelser i kapitalkrav for utlån til små og mellomstore bedrifter, den såkalte SMB-rabatten. Dette, president, har Venstre tatt opp med statsråden tidligere, senest i trontaledebatten. Da sa statsråd Helgesen følgende. Når det gjelder spørsmål om kapitalkrav, vil jeg få lov til å komme tilbake til det, fordi det er en komplisert sak, og vi har så langt kommunisert et syn som ikke nødvendigvis vil være siste kapittel i denne historien. Så mitt spørsmål, president, er om vi begynner å nærme oss siste kapittel i denne historien, og hva som eventuelt står i det kapitlet. Statsråd Helgesen. President, jeg må få lov til å stå ved den forrige kommentaren. Vi er i dette er et spørsmål som ligger til finansministeren, og hvor det ikke er skjedd noen ny utvikling, men jeg har også overfor representanten som tok det opp forrige gang lovet å følge opp når nye beskjeder måtte komme. Neste replikant er Bård Vegard Solhjell. Det
President, jeg prøver meg på å få høre om regjeringen har eller har tenkt å skaffe seg standpunkt til en av de sakene som nå debatteres ganske bredt i Europa, nemlig såkalt stat-investor-tvisteløsningsmekanisme i en mulig handelsavtale med USA. For å forklare hva dette er, så altså snakker om at investorer skal kunne kreve erstatning av stater for vedtak eller regulering eller ting som de mener rammer dem. Og ikke bare, det finnes jo en del handelsavtaler nå, det endrer jo balansen kraftig mellom en stat og et selskap, men det spesielle her er også at med de, så det som ligger på bordet som forslag, så vil altså de rettighetene bedrifter i EU får gjennom avtalen være større enn det de har gjennom nasjonal lovgivning. Sånn at en bedrift i EU som er misfornøyd gjennom et datterselskap i USA kunne saksøke EU og oppnå mer enn de ville i de reguleringene som finnes. Og president, som sagt, det er sterk motstand mot dette. Europa og mange land har engasjert seg. Har regjeringen tenkt å engasjere seg mot det? Statsråd Helgesen. President, la meg først holde meg på EU-nivået her. Vi har tatt opp med EU-siden, senest i forrige uke med EUs handelskommissær, at vi tror at mer åpenhet er en god ting, fordi det vil bidra til å avmystifisere, det vil bidra til å skaffe mindre mytedannelse om hva som ligger i disse forhandlingene. Og dette er et område hvor det har vært en del mytedannelse, men også et område hvor tiden vil vise hva som faktisk vil ligge. Denne regjeringen er ikke imot investor-stat-tvisteløsninger. Vi har på nasjonal basis igangsatt et arbeid med utarbeidelse av et norsk mandat for forhandling av investeringsavtaler, og vi følger nøye med på hva EU og EUs medlemsstater gjør på dette området. Det er lagt opp til at vi skal lage et utkast til en ny modellavtale som skal sendes på alminnelig høring, slik at alle får mulighet til å uttale seg. Og igjen, vi har ikke betenkeligheter med prinsippet om slike avtaler. Det er utformingen av avtalen og hva som ligger i dem som må være avgjørende.